starta. Så for de her to, Limbu hos Naturnalia, Hags, F4, jeg vet ikke som gjennom. Så character picks jeg kan se, det vil, ja, det tror jeg. Jeg ville kanskje ikke gått Bowser mot Streak, siden den matchupen er så å si trash for Bowser. Hvordan gikk det? Ok, jeg kan jo ta det. Ja, til... Altså... Så, hvem var det som... Ok, greit. Vi har noe med. Ok, altså... Sheik kan man drape av toppen bra med sin up-smash. Men det er vel egentlig det... Åh, oh, kanskje up-air. Men det er vel ikke så lett å komme over. Oi, oi, oi. Crouch cancel wars. Nice combo. Det var ganske, det var nice. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Jeg så ikke YouTube-OP lenger. Eller broken. Du ser på en O2. I want a broken child. Nei, men du må jo helt broken på en O2. Jeg vet ikke om skikker. Nei, kom. Nå kommer du til å lande på bakken. Bakken, så det er ikke noe mulig for tech chasing. Nice up smash. Jeg trapper ikke. Rab. Rab vil være nice. Ja. Han har egentlig en ganske bra måte å edgeguarde på, eller edgeguarde Sheik på. Han kan kanskje ikke like enkelt bare wave, nei, ledgejumpe, ledgehoppe, nei, ledgejumpe, ledgedash, whatever, opp på banen på grunn av hans dobbeltopp. Der ser du up air tar stokken. Men han har backthrow som kan rappe ikke tydelig. Ja. Men siden også, den. Han har upthrow, men Sheik er vel en litt... Går vel sånn i midten, litt under, kanskje? Jeg vet ikke. Så upthrow kommer ikke til å være like bra. Men han har andre kill-options, så det burde ikke være noe problem. Ser du, det er Pegs ledelse, faktisk. Hva ser jeg? Ja, min finish. Ja, han gikk ut ganske mye. Upper, tar stakken igjen. Oi, oi, oi. Ah, nei, ok. Nei, nå var han etter flab. Han er rullet, ja. Og det var truet et øyeblikk, men så... Hæ? Det var truet et øyeblikk. Hvis respekten lå i lufta. Jeg ser. Jeg har ikke kamp. Ja, takk. Nei, ser. Det er en bra combo. Bra pønner, kjære. Mr. Tech, kanskje? Jeg vet ikke, Mewtwo har en lang, men treg tech-roll. Ah, så hun... Det er vurdert vanskelig å treffe den? Ja, det er litt vanskelig å treffe noen gang, hvis man... Ikke vant. Man må bare vite at man går lengre. Ja. Limbu prøvde her å cheese med Sidebjørn. Så... Det er en stor opplevelse. Limbu er på kjølprosenten. F-air. F-air. Nice! Hengs til game 1. Interessant. Interessant. Skal vi må legge på den som vant her da? Ja. Diddy Kong. Ja, du vant jo. Ja. Ganske. Nå bruker teknologien. Ja. Så, spanevalg, hvis han er Diddy Kong. Ja, det var det jeg skulle til å si. Vet du, Diddy Kong? Åh nei, bananen. Jeg har jo spilt litt mot Limbu online. Just det. Og det har vært en frustrerende opplevelse å jobbe med den bananen. Jeg burde spille Netplay med dere en gang. Hæ? Jeg burde spille Netplay med dere en gang. Siden det er ikke så lett når jeg kommer til turneringen. Nei. You know. I don't need to say it. Der. Nice. Nice punish. Det er pent. Jeg vet ikke om kanskje de kommer bra så vel. Han kommer til å ha Pegs, eller Sheik. Kommer til å ha enklere punish game på Diddy Kong, siden han er en fast father. Og ganske lett. Jeg tror det. Jeg mener han er en ultra. Det burde være ganske bedre. Og jeg vet ikke hvordan crouch cancelling fungerer mot Diddy Kong. Men bananen der, vil ha veldig stage control. Ja. Det ødelegger også enkelte tech chase oppsjoner, så ikke kan gå. Det er sant. Ja. Men ja, takk. Hittil så har du klopps opp noe. Det er kanskje litt bedre der. Så jeg vil komme inn med en form der. Åh, hva?
Det var en plukken opp med Wave Dash, så skal jeg ikke et nice form smash. Burde ta stakken, ja, hver plass. 76% ledd, så får du et par prosent til. Jeg vet ikke et par, men får du prosent til, med bananen der i veien, så kan det være stakken. Kanskje vært. Oh. Så... Ja, jeg tror jeg kommer til å gjøre det. Nice form. Men det... Burde ta. Nice. Ja. Pen edgeguard der. Så det her blir en egen episode, hvis han får det. Egentlig. Wow! Forward! Ingen tanks. Så dårlig for Limby der. Men han kan få den tilbake hvis han... Ah, hvis det der skjer! Der ser Limby... Har du ganske utfølger seg her? 9%, eller mer. Over. Det er du ikke det. Nice, fin sweetspot. Det er noe som er som var utrolig risky. Men en grab. Det er noe som er ikke det. Han får det kanskje? Nei. Åh. Nice. Åh, nice! Der er det. Bra jobb. Bra jobba. La oss se hva om Limby bytter karakter. Det er litt dikhet. La oss se hva den her går. Så det er kanskje... Dårlig bane, det er bra. Jeg tror det er kanskje Limby tar vel kanskje en flat bane. Fordi Cargo Flows er til upper. Donkey Kong har så siden av de... Ja, bra venn. Har egentlig ganske bra... Ganske bra confirmed punishes. Og... Men han er ikke så bra i nysjen, og det kommer igjen. Så klart som vet der. Pluss at Sheik har også en bra combo-game, siden Donkey Kong er så stor. Det er en dårlig gang, men han kommer inn med det. Det må da være Dennis. Han må vel ha brukt å bruke Needles der i stedet for. Hæ? Han mente vel å bruke Needles der i stedet for Shane. Ja, det var bra. Jeg ser om det blir en 3-0. Fortsatt er Pass of Game. Her ser du, Fenners game til DK. Kunne nesten tatt snakken der. Nei, ok, han tok det! Kom til Skurs. Jeg er veldig flink på det her. Jeg ser. Det her kan være snakken. Nei, hva f*** er det? Gleder han godt for å få det. Gleder mer farlig for Donkey Kong. Fordi nå kommer han og ser sånn... Og så dør han. End of story. Der, ja! Der ser du! Confirm punishes. Det er garantert. Ja, men... Det der er en garantert kill. Så dårlig ut for Limby. That's what happens when you double jump. Tough and what... Win what Thompson. Tough face. Han har fortsatt en sjanse. Åh, et par smack der. Blokkerer den inn med bakene. Det er dårlig. Vel, Sheik er på kill prosenten, så han trenger bare å få en bra grab. Men hvis Pegs får tanka på nok skade nå, så kan det være kritisk. Ja, det her er veldig kritisk. Det her er et litt game. 60% er, det kan gjøres, men Sheik kan også gimpe DJ. Så jeg vet ikke om... Åh... Hvis han da får den, så er jeg 30% sikkert at jeg har vært støkken. Og gamen. Tank. Åh. Ja, men dør ikke han før. Åh.
Uff, bra jobba, Pegs. Ta gamen. Milkshake takes it. Trick start. Trick start. Vi syns synd. Jättebra.